Så ikke tenk på det. Nei. Du klar, Nils? Ja, jeg tror det. Vet du hvordan det funker? Hæ? Ja, det er ditt kamera. Kikk inn i kamera, og så... Og så skal jeg ta det der inn i kamera? Ja. Ja, ok. Ja, det fint. For det var det jeg tenkte som jeg lurte på om hvordan vi skulle gjøre det, om det var jeg som skulle si det. Jeg føler det. Du føler det? Ja, for jeg kunne gjort det, men det blir mye ektere hvis at du hadde lyst til det. Ja. Men for dette her jo veldig sånn merkelig, når du skal være gjest i din egen podd. Ja. Dette her veldig rart, for at dette her det jo sånne, for eksempel hvis jeg da sier, sånn som du pleier å gjøre, Hallapodden, og så kommer det som et sånt begrep, en sånn frase som jeg aldri ville brukt for meg selv. Først vil jeg si shout out, og det shout out, det jo ikke et begrep jeg bruker. Men ok, først vil jeg si shout out til Laterator, Rimfrost og Black Diamond. Støtt norsk streetwear og så vil jeg si takk til Sylskarp Barberer sånn, Larvik og Sandefjord skal jeg si, ta med det? Gjerne det ja, ok ja. For nå det Isso som gjest i sin egen podcast velkommen til deg selv Isso takk for det takk for det dette startet jo som en god idé. Det virket som en god idé. Det fortsatt det? Jeg vet ikke. Men også har du skrevet, jeg fikk Q-card, fikk eget Q-card. Episode 60. Ja, det bonus. Hey! Kommer det som en bonusepisode? Nei, det kommer som en vanlig episode. Ja, okay. Men det jubileumsepisode. Ja, det fordi vi glemte episode 50. Så vi må gjøre noe ut av 60. Ja, og da... Du får det jo ofte til... Eller mange ganger så har jo du noen historier på lager også, som du forteller om. Ja. Så det liksom spinner tilbake på at det skal handle om deg. Ja. Er det det? Skal det det? Ja, ofte. Er det derfor? Nei. Har du et eksponeringsbehov? Er det derfor du har laget en podcast? For jeg har aldri helt skjønt hvorfor du startet. Når du startet dette, så skjønte jeg ikke helt hvorfor det. Ikke ærlig. Jeg har ikke så eksponeringsbehov. Jeg synes det litt slitsomt at folk skal mene ting om meg. Og det jo... Det gjør det jo litt vanskeligere. Så egentlig så synes jeg det gøy at folk... kan bli kjent med folk med andre mennesker da altså jeg har lyst til å finne et menneske og så ta det mennesket og si sånn, se her verden det her gøy ja. Men jeg må på en måte vise det fram ja. Og da blir jeg en del av det der men det er jeg egentlig ikke så interessert i jeg vil kunne vise fram en ting og det kan være sånn, det trenger ikke være kjente folk det kan godt være sånn ukjente folk som gærne eller har en morsom historie eller hva som helst men jeg liker å kunne bare presentere det. Men så skjønner jeg jo at hvis jeg snakker med folk, så er det veldig ofte at jeg vil at det skal handle om meg. Ja. Så det kan godt være, hvis du forteller om en drukne historie, så kommer min drukne historie rett etterpå. Ja, men den, og den er bedre. Ja, ikke sant? Men for at drukning og sånne andre typer former for død, det må vi spare til ja, siden. For at det har du sagt at det skal være et eget segment, så det får vi vente litt med siden. Kjør. Ja. Men skal du hete Isso hele veien, eller skal du hete Anders? Jeg heter, altså, det er mange Anders, det er bare en Isso. Ja. Så det kan du velge. Men eksponeringsbehov, ja, litt. Fordi jeg føler egentlig ikke at jeg har så eksponeringsbehov, men så har jeg jo kalt det Isso-podden. Ja. Og så har jeg jo kalt tattoo-studiet mitt for Isso-tattoo, og så videre og så videre. Ja, og så kaller du deg også King Isso, som jeg tenker er veldig sånn, se på her kommer jeg opplegg. Men det er en litt sånn blanding. Egentlig så er det en sånn, det er en litt Basquiat-referanse, og så er det litt... Oi, der var det et ord som jeg ikke... Jean-Michel Basquiat, jeg er en gammel sånn New York-kunstner. Ok. Og så er det litt Fisher King-referanse. Filmen Fisher King. Ja. Og så er det litt Lizard King-referanse. Og Jim Morrison og greier, ja. Okay. Som er kanskje et av mitt største idol. Så det er en god blanding av mange sånne ting, i tillegg til en sånn der halv... At den graph-rap-greia
så er det sånn, du er toy eller king type greie. Men det startet med var en for 10 år siden kanskje, så flyttet jeg tattoo-studio fra det studio som jeg hadde til det som jeg driver nå, som litt mer som private lounge-greie. Hvor at det er ikke, du kan ikke bare komme inn i studio og spørre om en pris på en tegning eller hva som helst da. Du må booke timer til alt, det er litt mer privat da. Og da husker jeg, det var en annen tatovør, la dem merke til de. Mm-hmm. Det var en annen tatovør i nærheten da, som bare, åja, han skal gjøre sånn ja. Ok, da går det til helvete, jeg er den nye kongen nå, hadde han sagt da. Så tenkte jeg sånn, åh, han vet ikke hva jeg skal gjøre enda. Så jeg synes det var kjempegøy at han trodde han kunne overta tronen. Mens 6 måneder etterpå, når liksom hva jeg egentlig holdt på med, ble liksom, kom ut der da. For at folk trodde jeg liksom var konkurs, eller at jeg skulle legge ned og bare, nei, det er over, jeg skal bli snekker, eller hva faen liksom. Mens det jeg egentlig skulle gjøre var bare gjøre et nytt konsept som ikke var i Norge enda. Så da bare reclaima jeg det navnet med en gang, og bare sånn, ok, du trodde du var kongen, men ja, det var ikke sånn. Jeg glemte å lage en sånn intro, egentlig. Sure. For jeg hadde tenkt jeg skulle gjøre sånn, dagens gjest er en prisbelønt tatovør, en kompleks type, du ville blitt kalt entreprenør, tror jeg. Og motekonge, stilikon, og en fyr med en liksom broket fortid som jeg lurer veldig på innenfor sånn der hiphop-verden, en sånn verden som jeg ikke vet noe om. Velkommen til din egen podcast, Anders Isso King Isso Tronsen. Takk. Var det fint? Ja, det var fint. Ja. Takk. Takk. Hvor skal vi begynne henne i den introen der? Vi skal begynne med en ting som jeg har lurt på, for at jeg satt og tenkte på vei inn her, at nå har jo du og vi alle egentlig blitt såpass gamle at man har holdt på med noe kjempelenge. Mm. Sånn som, du har jobbet som tatovør i 25 år? Nei, det er ikke så galt, snart 20 år. Ja, ja, ja. Ja, ja. Det er bare det, jeg tenkte, bare at man har gjort noe i 20 år, ja. Som er mer enn bare å spise bæsje på en måte. Ja, det. Det er ganske crazy, føler du deg gammel da? Nei. Nei. Vet du faen, jeg føler meg egentlig aldri gammel. Eller noen ganger når jeg våkner om morgenen og sier sånn kning, klong, klenk, klenk, når jeg står ut av senga, men jeg vet da faen. Jeg er litt overrasket over at jeg lever fortsatt. Ja, da kommer vi tilbake der, det må vi spare til etterpå. Men ja, seriøst, okay. på ordentlig? Ja, ja, ja. Jeg husker... Han ene broren min ble født, eller når mutteren var gravid med han ene lillebroren min, så var jeg helt sikker på at jeg kom aldri til å oppleve at han ble født. Jeg trodde ikke jeg skulle leve så lenge. Og det var snakk om at jeg da skulle bli 20, liksom. Så jeg vet ikke. Jeg har alltid trodd at jeg skulle dø ung. Så jeg har alltid hatt veldig dårlig tid på å gjøre alt det som jeg trenger å gjøre. Ja. Men er det en sånn greie som fortsatt, som du tenker på? Ja, at du skal dø når som helst? Ja, jeg synes det er kjemperart at jeg lever. Er det derfor du faktisk får gjort ting? For at alle de tingene du starter for, har du egentlig litt ADHD? Nei, jeg har masse diagnoser, men ikke ADHD. Nei. Men nei, jeg tror ikke det. Jeg trenger bare å gjøre ting. Jeg trenger å få det gjort. Og så er det noe med at... Da hvor at... Du vet når du sitter på et narspill, og så sier noen sånn, ah, faen, hadde ikke vært fett hvis at du som kan spille litt gitar, faen, hvorfor legger ikke du en sang ut på Spotify? Faen, det har vært kult. Du er jo så flink. Det er hvor folk sier sånn, så dagen etterpå så bare, faen, husker du snakket om det i går? Det blir aldri noe. Ja, den sangen hadde vært på Spotify den uka, hvis det hadde vært meg. Ja. Problemet er at uka etterpå, så hadde det vært noen andre greier, og så hadde det også skjedd. Ja. Så jeg er ikke så jævlig, jeg er ikke så flink til alt, men jeg er veldig flink til å bare gjøre det, og gjennomføre det, og få det liksom ferdig da, få alle prosjekter ferdig. Så jeg vet hva faen jeg. Kall det hvem en diagnose på det som samfunnet trenger å putte på det for at de som ikke gjør en dritt skal føle seg komfortable med det. Det er ganske kompromissløst. Hva var spørsmålet igjen?
Nei, jeg vet ikke helt egentlig hva spørsmålet var, ja, men du svarte jo egentlig til en viss grad på det nå, synes jeg. Det her er sånn, har du sett den der julekalenderen til Martin Marki? Nei. Han komikeren. Han lager en julekalender som er en 24 episoders julekalender. Hvilket julekalender det jo ofte er. Men han filmer alt sammen samme dagen. Ja. Og så er han litt heftig på flaska hele veien. Så når du begynner å komme opp i episode 18-19, så begynner han å bli sausete. Og etter den innspillingsdagen her, så er det her min episode 18-19. Ja, er du sliten? Sliten i huet? Neida, det hjelper. Nei, det går fint, ja. Ja, ja. Fint, ja. Du får ta, litt, ta deg en liten klunk av kaffen din der. Kjør. Så går det helt fint, ja. Men du, det var en sånn ting som jeg lurte deg, jeg tenkte jeg skulle spørre deg om. Har du noen gang hatt en ordentlig jobb? Har du noen gang gjort noe vanlig? Ja, for jeg har jobbet siden jeg var kjempeung. Så... Jeg tror kanskje når jeg var 13-14 så syklet jeg med reklame. Ja, men det og er jo sånn der ting. Og når jeg ble 15 så jobbet jeg på en kafé. Og så jobbet jeg på en isbil. En, ikke sånn der ding ding, kom og få is liksom, men en sånn en lastebil som kjører til butikkene. Oh, ja, ja. Så jeg tror jeg hadde sommerferien da, så jobbet jeg sånn 6 uker. Og alt du gjorde var bare å kjøre sånn hele Vestfold Telemark, gå inn i butikkene, fylle opp isdisken med sånn pappesker med is. Og så husker jeg, når jeg var ferdig, så hadde jeg maksa ut hele frikortet mitt. Ja, ja. På den sommeren. Og jeg har vokst opp superblakk, foreldrene mine har aldri hatt noe spennende, liksom, så... Jeg har liksom tjent mer enn de på en sommer med jobb. Så jeg er båla, og jeg elsker det liksom. Så fra første sekund jeg begynte å tjene egne penger, så har jeg bare gjort det hele tiden. Men vanlig jobb. Jeg vet ikke, for at du... Vært innom litt her og der. Ja, for at du er så uvanlig. Ja. På egentlig hele alt du gjør. Ja. Så jeg synes du er veldig uvanlig. Ja, ja. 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 Men går du inn for å for det, eller bare er det sånn helt vanlig? Har du, det er ikke sånn, eller for deg er det vanlig å være uvanlig? Altså, du, eller går du inn for det? Er det en sånn persona, liksom? Blir ikke det som å si til en mann med ett bein og si sånn der, går du inn for å gå rart? Ja, bare, ja. Nei, men altså, du skjønner du hva jeg mener, altså, liksom, noen starter lite, og så blir det en sånn selvoppfyllende greie da, at det ene fører til det andre. Ja, det er jo, jeg er jo eksempelet på, hva skjer hvis du bare lever uten alle samfunnets grenser i 20 år? Det er sånn, hva kan du... Du kan ikke true meg med noe, du kan ikke friste meg med noe, du kan ikke liksom få meg til å gjøre ting... Som samfunnet vil at jeg skal gjøre ting. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, jeg skjønner hva du mener. Ja, penger. Ja, men vil jeg ha penger? Ja. Ja, men hva hvis folk sier noe om deg som ikke du liker? Ja, jeg vil faen. Eller liksom, ja, hva hvis du var med sånn her da? Nei, jeg driter vel i det. Så jeg gjør jo bare det som jeg liker. Ja. Det er fint da. At, ja, ja. Eller fint? Ja, det er jo, men det er, fint. Jo, men det er, jo, er det ikke det? Hvorfor er det ikke fint? Det er jo sånn det skal være. Jo, men det er jo ikke sånn for de aller fleste. Nei, men når du blir født, så begynner du livet, og så blir du 5, og så vet du hva du liker. Du liker å tegne sol, og du liker å danse ballett. Mm-hmm. Etterpå så er det noen som sier, ja, det kan du ikke holde på med. Du må gjøre sånn her. Og så da mister du det. Du visste hva du likte, mistet det. Samfunnet sa, det kan du ikke like, du må gjøre det greiene her i stedet. Jeg sier bare, hei faen, jeg tegner sol og danser på dette. Ja. Sånn for meg. Ja. Ja, det er jo sånn, det er, jeg synes det er litt tøft. Ja. Det er noe tøft med det. Jeg er ikke tøff, jeg er bare dum. Nei, er du det? Ja, jeg bryr meg bare ikke. Det interesserer meg ikke hva... Nei, ta faen, hvis folk sier sånn... Eller hva, det er jo ikke noe noen kan si heller som egentlig har noe å si for meg. På hva folk mener om meg. Det er jo deres problem. Ja, ja. Jo da. Men hvis du, så lenge du da ikke måtte, er avhengig av å ha noens aksept, så går jo det greit. Mm.
For at sånn som, sant, når du kjører helt ditt eget, eget game, så trenger du ikke det. Og da det jo greit, da kan du gjøre akkurat som du vil. Mm. Jeg merker med meg selv, nå skal det handle om meg. Ja. Du gjør en host-rollen så bra, Nils. Ja, nei, men jeg merker med meg selv at veldig mye, altså som livet har blitt da, ja. Så jo veldig mye av ting jeg gjør som jeg kanskje ikke har så lyst til å gjøre, drevet av dårlig samvittighet for eksempel. Ja. For at jeg føler at noen forventer at jeg skal gjøre sånn, sånn og sånn. Og så det jo noen som også forventer at jeg skal gjøre sånn, sånn og sånn. Og da tenker jeg, da må jeg jo gjøre det. Ja. Ellers så blir de sure på meg, eller skuffa, eller noe sånt. Og da føler jeg meg dritt. Kjenner du deg ikke igjen i det, nei, det hele tatt? Nei, det her vanskelig for meg å relatere til, men... Jo, men altså sånn som med kjæresten din... unga dine, ikke sant? Har jo noen forventninger til hva du skal gjøre. Ja. For dem. Jo, ja. Men med barn så er det veldig enkelt, fordi jeg har egentlig aldri hatt noen farsfigur, så jeg vet, der vet jeg jo ingenting. Og det har jeg vært veldig ærlig med barna mine om at hvordan man skal drive oppdragelse og sånn. Jeg kan lese om app, jeg kan liksom finne ut av ting sånn halvveis, men vi må gjøre den jobben sammen. Vi må finne ut av hvordan skal jeg være pappa. Det må vi gjøre sammen. Det, jeg aner jo ikke. Jeg vet da faen. Så, nei, der er jeg litt lost i utgangspunktet. Og hvordan være en bra kjæreste? Nei, jeg vet da faen. Jeg har et par forhold som har gått til helvete. Et ekteskap som har ryket i. Og, ja, nei, jeg har ikke noe kjempebagasje der heller. Så jeg tror det handler om kanskje... Og bare snakke sammen, kommunikasjon, og bare finne ut av ting sammen med de som du bryr deg om. Og jeg tror at jeg har ikke noe sånn kjempeproblemer med å være en far, eller kjempeproblemer med å være en kjæreste. Jeg kommer fra ett sted, mens kanskje andre folk kommer fra en annen vinkel, liksom. Så ja, det er ikke så vanskelig som det virker som. For at det at jeg kompromissløs, det kan jeg jo også mikse med ting da. Så hvis jeg sier, ok, til neste uke så trenger jeg at jeg drar til Los Angeles og gjør den her tingen. Du kan være med hvis du vil, men jeg har ikke, det her er et prosjekt for meg liksom. Så du kan være med, og kanskje de to her dagene så kan vi gjøre noe sammen, og da er det vår tid. Men det, i utgangspunktet så er det mitt opplegg da. Jeg føler at jeg må liksom forklare. Jeg kommer fra en annen planet, og så må jeg forklare jordboerne på jorda hvordan vi lever på andre planetene. Ja, jo, men det er, innimellom så er det litt sånn det føles med deg da. Det er faktisk sånn det føles. For en sånn vanlig fyr som har vokst opp i veldig beskyttet miljø, og med gardiner på vinduene og liksom gamle møbler i stua. Det er som jeg snakket om i stad. Jeg ble jo ganske voksen før jeg ikke visste at det... Eller før jeg lærte da, at det ikke var vanlig å ha en narkis som bodde i en campingvogn i hagen for å være med å spleise på husleia. Ja. Som jeg fikk min første Rambo-kniv av. Ja, ikke sant? Jeg visste jo ikke at det ikke var vanlig før jeg ble eldre, liksom. Nei. føler du at det er noen sånne ting du har gått glipp av? Fordi du, altså sånne ting som du finner ut I was this old når jeg fant ut massevis. Ikke bare sånn der, jeg har ikke noen sånn der sabi oppveksthistorie og at det var så jævla synd på meg og sånn, det har jeg ikke. Men jeg tror det er mange, mange ting som jeg ikke har fått med meg fordi jeg har bare levd mitt liv i 20 år. Og det er kanskje en av grunnene til at jeg startet med podcast da, for at jeg har ikke hatt noe liksom interesse av verden, jeg. Altså, hva andre folk driver med, jeg driter i det. Jeg er på det kjøret her, jeg gjør det her. Hvis noen har lyst til å være med på det, bare være med. Det er ikke noe stress det. Da gjør vi det her sammen, og du har lyst til å gjøre noe annet, ok, ha det. Og så, jeg fortsetter bare på mitt spor. Så, det har vært veldig mange år som jeg har liksom, hvis du hadde spurt meg en som var statsminister i Norge, jeg hadde vært, jeg vet hva faen. Hvem faen bryr seg om statsminister har ting å gjøre? Så liksom, helt uinteressert i alt som skjer da. Bare mine egne ting. Så der er det nok
ganske mange ting som jeg har missa da, som bare er sånn generell kunnskap eller liksom generell interesse som bare det har ikke interessert meg, så jeg har ikke fått det med meg nesten engang. Nei, men det, vet du hva, det som jeg synes er kult da, er jo at som du sier, at du gjør dine egne ting, at du, det er det jeg holder på med. Og når du gjør det, men jeg har litt sånn inntrykk av at veldig mange som sier det samme da, altså jeg gjør bare min greie, jeg gjør det jeg holder på med, de går på NAV og gjør sin greie. Mm. Og da er det sånn, da tenker jeg, nei, men da får ikke du faktisk lov til å gjøre din greie. For det jeg må betale for din greie, det jeg ikke hypp på. Men det jo sånn, på en måte, kunst og kultur ofte fungerer, at det dårlig betalt, så staten må subsidiere det på en måte. Noen ganger så gjør man det gjennom fonden og ditt og natten, og veldig ofte så gjør man det gjennom NAV. Men jeg tror kanskje for min del så har jeg har liksom vokst opp sånn at jeg har alltid måtte jobbe, alltid måtte liksom gjøre hva enn som trengs da, for at ting skal funke. Så jeg har aldri kunnet bare si sånn, ja, men da bare, ja, jeg bare ligger på sofaen og spiser ostepopp, jeg har spilt PlayStation, og så bare går verden videre. Det har jeg liksom aldri gjort, så jeg har jo den arbeidsvilja i bunnen da. Og det gjør jo at hvis jeg først starter med, si en podcast da, så da gjør jeg podcast. Jeg gjør ikke litt podcast en innimellom, slipper en episode hver sjette måned, og når jeg har 10, så ja, kommer det noe greier. Da kommer det en i uka, da kommer det 50 episoder i året, liksom. Ja. Ja. Så jeg liker jo å gønne på. Men som jeg prøvde å si, det at jeg gjør podcast har jo vært en sånn måte å liksom reconnecte litt i verden, da. Fordi jeg har begynt i en ende og så tenkt sånn, faen, det mennesket her, en jævlig kul historie. Og det er nesten litt synd at den historien blir liksom wasted på meg privat. Og så har jeg hatt den følelsen veldig mye at jeg liksom, fordi jeg er jo med ekte mennesker hver dag, og det er liksom en del av jobben min. Og så har jeg liksom følt kanskje mye at jeg skulle nesten ønske at det var et kamera der, eller en mikrofon der, som kunne liksom bare fange øyeblikket da. Og så, ja, at du hadde for eksempel noen kameraer i Tattoo Studio hvor folk fortalte historier om tattoo-industrien. Tenkte du kanskje det hadde vært en god idé? Ja. Og hvis du hadde tenkt å si sånn, ah, det er Miami Ink, bro, bro. Du skulle bare visst hvor tidlig jeg ble spurt om å gjøre det greiene på norsk, altså. Det var bare sånn, Miami Ink, jeg ble spurt. Ja. TV2 bare, ei, har du lyst? Jeg bare, hell no. Nei. Men det er jo på en måte en ting da, men jeg har ikke så interesse av at noen andre skal gjøre et prosjekt med meg som en sånn frontfigur, hvor at jeg nesten ikke har noe jeg skulle sagt engang, og så blir du klippet, og jeg har gjort masse TV-greier før. Jeg vet at hvis du er uheldig og ikke du gjør researchen din først, så kan du ende opp i den andre enden og ikke kjenne igjen deg selv, ikke sant? Og det er jeg ikke så interessert i. Pluss at det er ikke min historie som jeg føler er liksom det viktigste. Jeg føler ikke at det er så interessant. Jeg har bare lyst til å formidle det som jeg ser hver dag. Og det er ikke bare tattoo-studio hvor jeg tatoverer noen, men liksom, hvis jeg ikke er på jobb, så er jeg rundt i verden, liksom. Jeg har blitt kjent med folk, og faen, hvis jeg spør folk som er 40, hvor mange nye venner fikk du i fjor? Mm. Du sier null. Ja, ja. Jeg sier sånn, faen, 10. Ja. Så, liksom, ja, for jeg har ikke lyst på nye venner. Jeg føler jeg har nok. Hvorfor jeg ikke det? Nei, vet du hvor mange spennende mennesker det er rundt i det landet? Jeg er ikke så interessert. Jeg føler jeg har nok nye venner. Det er jeg interessert i. Problemet mitt er at jeg vet jo at det er en tidskalkulator her, hvor matematikken ikke går helt opp. Så jeg kan ikke putte inn for mange nye mennesker i livet i stor skala, da, for at det er allerede en kabal som er litt vanskelig, liksom. Men faen, hvorfor har du ikke lyst til å dra ut i verden og bli kjent med noen som vet noe mer om en ting som du er interessert i? Eller liksom, jeg synes det er så naturlig. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke folk. Men kanskje det er derfor podcast fungerer. Fordi folk kan gjøre det by proxy. De kan gjøre det fra hjemme i stua. Så kan de se meg snakke med Donnie Mula om noe gangster shit. Og så kan de leve litt gjennom det da, og få det inntrykket. Men de slipper å dra ut og bli kjent med han på ekte selv, liksom. Mm. Kanskje. Jeg vet faen det. Nei, ja, det kan jo tenkes det. Jeg bare jobber her. Ja, det er bare... Ja, men nei, for at jeg tenker, altså, tilbake til det her, folk som forteller historier, ja.
som jeg tenker at når som vi da har sett enten i hvilken stor grad det regissert eller ikke, som et sånn typ for eksempel da Miami Ink liksom. Ja, folk... Shout out til Miami Ink og LA Ink som hvor mange av de gutta har vært på podcasten tidligere. Ja, ja stemmer. Men da det et eller annet med at folk forteller historier til deg fordi du tatoverer dem. Altså det føler folk at det en greie de må gjøre? Eller tror du at det kommer litt sånn fordi at man i, altså jeg vet ikke, jeg synes jo det forferdelig grusomt å bli tatovert. Jeg synes det det verste som finnes i hele verden. For nå snakker vi om det TV-konseptet. Nei, vi snakker om å fortelle hvordan... historier til en nærmest vilt fremmed person. Oh, ja, men det helt naturlig. Det helt naturlig. Og hvorfor tror du det finnes psykologer og alle mulige terapeuter og behandlere? Fordi det mye, mye lettere å fortelle dine dypeste, mørkeste hemmeligheter til noen vilt fremmede. Enn til din beste venn, liksom. Eller til mora di. Den nærmeste personen du har. Det det mennesket du vil si minst til. Du går, hvis du har skikkelig trøbbel, og livet jævlig vanskelig, du drar ikke til mora di og sier det. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, ja. Det jo, du vil jo på en måte... Men hvis du hadde vært på en fest og snakket med en vild fremme, så hadde du sagt det på 10 sekunder, liksom. Ja, ja. Så, en vilt fremmed som påfører deg ulidelig smerte. Ja, men det jo det verste, at det sånn double trouble. At du blir så sårbar når du har det vondt, ikke sant? Ja. Så den situasjonen kommer ganske naturlig. Men jeg tror det var en liten periode hvor folk trodde på ekte at du... At det var sånn på TV. Altså for, og det var... Egentlig så var det litt vanskelig, fordi at... Folk kommer inn til meg med en tegning og sier sånn, hei, jeg skal ha det her, fordi du vet, faren min har kreft og skal dø om en uke, liksom. Ja. Og så blir det sånn, fordi så er det jo ikke noe lett ting å snakke om. Så jeg følte at vi ble nesten litt sånn tvunget til å være en del av den historien, mens det som det på en måte riktige for meg at jeg kan gjøre den tatueringen, og vi kan snakke om hva som greiene bak det, hvis det naturlig, hvis du føler at det en del av liksom vår kjemi, da. Hvis ikke, så vi trenger ikke, vi må ikke det, liksom. Det for min del, så jeg kan gjøre det uten at du må dele det på en måte. Så jeg tror det var en god periode der på en sånn 5, 6, 7 år, hvor folk nesten bare sånn, her. Mm. Vi skal alle dø. Ja, så jeg skal ha denne, og så Memento Mori, og så skal vi gråte litt. Sånn. Ja, men var du lei av det? Var det slitsomt? Nei, jeg har ikke tenkt på det før nå, jeg. Nei, ok. At jeg burde bli lei av det. Nei, jeg vet ikke. Nei, egentlig ikke. Det er klart det noen historier som litt mye, da. Sånn at man... Det kanskje viktig å ha noen å prate med. At man må ha et nett, sikkerhetsnett selv, da. Å ha noen å snakke med selv, for det blir mye kjør noen ganger, liksom. Men nå er det på en måte tilbake til det naturlige, da. Hvor at du får de historiene i en naturlig setting. Det som folk har lyst til å snakke om, så kommer det naturlig. Det ikke så forced, på en måte, da, som det var før. Men samtidig så det litt vanskelig, for at du lever jo i en verden over at... Folk på den der glassskjermen hele tiden, ikke sant? Så hvis du ute, og du kjeder deg 10 sekunder, ja, frem med telefonen, ja. Så hvis du hos meg i 4 timer, uten den glassskjermen, det ingenting som skjer, du har vondt, og da trenger det ikke være at den tatueringen du gjør skal være rest in peace bestemor heller, liksom. Men da begynner du å snakke sammen, kanskje, da. Og så går det ganske fort til du liksom inne på ting som kanskje du burde snakke med en terapeut om først, men du vet kanskje ikke at en terapeut finnes engang, ikke sant? Mm. Men den situasjonen som du i der og da føles kanskje like ut. Men hvordan har, altså nå, du som såpass gammel Jæven! Og som har holdt på så lenge. Ja. Hvordan har, for det, jeg synes det litt fascinerende, fordi jeg husker veldig godt da jeg tok min første tattoo, som var hjemme på kjøkkenet til en fyr som jeg tror ganske narkis nå.
Og hvor opptatt jeg var av å skjule den for foreldrene mine. Mm. Jeg var 18 år, bodde hjemme. Ganske konservative foreldre som syntes det var helt grusomt. Nå har de gitt opp, for at nå går det ikke. Ja, nå er det over. Nå er det over. Men har det endret seg med hvem som kommer til deg? Hva slags type folk som kommer? Som tar tatueringer ja, nå? Vet du hva, det er litt, det er jo kanskje mer endret hva de tar, for at jeg har hatt sånn, altså jeg har hatt den, jeg kan ha på mandag, så kan jeg ha en gangbanger, og så på, og ikke den morsomme typen gangbanger, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Og så på tirsdag så kan jeg ha en direktør for et svært firma, og så på onsdag så kan jeg ha bare en vanlig kis. Og så, ikke sant, så det, det er veldig store kontraster på hvem som er kunde, men jeg tror kanskje det som er, hvis vi tenker sånn for 20 år siden kontra nå da, så er det jo det som er mest forandret er jo hva man tar. Hvor svært ting er nå, liksom. Faen, folk kommer inn og er sånn, jeg skal ha min første tatuering, en sleeve, liksom. Ja. Hva, faen, for 20 år siden det fantes jo ikke sleeves. Det var jo bare, en sleeve var det som skjedde til slutt når det gikk tom for plass, liksom. Ja, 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 det var, ja, det var blei, det var blei. Nei, ikke sant? Ja, det bare blei sånn. Ja. Nå kommer jo kidsa inn og bare, ja, jeg finner to sleeves på Pinterest, liksom. Gi meg det greiene her. Og det synes jeg er så, jeg synes det er så kult. Altså når man kan få, når man kan liksom starte med noe sånt som er liksom gjennomtenkt. Resultatet blir mye bedre da. Ja, ikke sant? At det ikke bare blir sånn surr. Ja, ja. Som til slutt ender opp med ens liv, for det var, nå er det... Ja, det er det jeg har da. Jo, jo. Jeg har en hel kropp full av surr. Som ja. Bare til slutt så var det en som bare tok jobben og bare søla alt sammen til en svær pis liksom. Så, nei, jeg vet jo, det som også er det beste nå er jo det at folk er veldig opplyste. Før så var jo tattoo-studio var jo bare flash på veggene, ikke sant? Sånn tegninger, A3-ark, tusen av de, og så bare gikk du inn, og så bare, ja, den? Mm. Hva skal du ha for den? 2500? Ok, kjør, hvor skal vi ha den? Mm. Her kanskje? Ok. Det var, man hadde, var ikke noe sånn brydda nesten, ikke sant? Det var bare, hva var det kuleste av de som hang der oppe? Det er som å gå på Mac-erne og så bare, ja, hva skal jeg ha? Ja, det blir Big Mac da. Men i, hvis du tenker i matverden, så finnes det ganske mye mer spennende ting enn Big Mac, men det, det blir litt sånn limited da, av det, det utvalget. Så nå ruller jo folk rundt på glassskjermen, og de ser jo hva som faktisk finnes der ute. Det er ikke bare Big Mac, det er ganske mye annet spennende. Så det, da kommer de til meg og sier, ei, hva med noe sånt nå? Eller, ei, hadde det vært fett liksom? Mm. Så en vanlig kis nå er jo mer opplyst enn en, faen meg, en tatovør for 20 år siden. Det er jo, altså, for 20 år siden var det ingen som gjorde portretter engang, liksom. Nei, det husker jeg var veldig sånn, å herregud, det var noen som gjorde det. Ja, ja. Og så var det noen andre som gjorde det, som var sånn som absolutt ikke burde. Ja, det er det fortsatt. Det er fortsatt det, men den der, jeg, for at jeg har ikke helt skjønt hva som egentlig har skjedd der, fordi plutselig så har de alltid vært der, eller bare har plutselig de siste 10 årene bare dukket opp sinnssykt mange som er dritflinke? Nei. Blir ikke det som å si alle bilfirmaene nå lager sinnssykt bra biler? Eller alle snekkerne nå bygger sinnssykt bra hus? Skjønner du hva jeg mener? Det er bare tida har forandret seg sånn at det tekniske og kompetansenivået generelt er så høyt at hvis du kommer inn i det, så er det bare krevd at du skal gjøre sånn og sånn, men det er også kunnskapen og teknikken og maskiner og pigmenter og alt er jo tilrettelagt for at du skal kunne bare gå rett inn og så bare, ok, her er det vi forventer nå. Eller hvis du ser på verdens raskeste sprinter da, på 50 år siden kontra nå, ikke sant? Den utviklingen, når du først har kommet dit, så bare er det, det er starten, på en måte. Her, vi begynner her, og så utvikler vi det lenger og bedre. Så nå er vi bare der hvor at nivået er bare forventet at det skal være sånn. Teknikken og alt sammen er bare der. Så der begynner du også. Mm. Du kan ikke bare begynne i 1997 nå, liksom. Da er det kjørt. Du kan ikke komme med en sånn halv slapp tribal med en rød rose, med litt rød farve som er litt halvrosa, liksom. Det går jo ikke. Nei, men minner man vil ha det, da. Og det er det mange som vil. Og i hvert fall nå om dagen, så er det tribal kjøret er på vei tilbake. Liksom. Nei, kutt ut da. Er det det? Ja. Jeg så et eller annet sted, leste en sånn her, at det var noen som sa at Tramp Stamp var inn igjen. Ja, ja.
100%. Ja, har du gjort mange tramp stamps? Nei, jeg har ikke det. Jeg sier jeg er utsolgt. Så jeg sier jeg skal tribal, jeg er utsolgt. Det er helt tomt for tribal. Ja. Men, og det verste at min generasjon, vi har ikke noe problem med å gjøre tribals. Det bare solide linjer og fylle ting svart, liksom. Mm. Men det mange av den aller nyeste, nyere generasjonen som bare har jobbet i forskjellige toner av grå, eller liksom gjort veldig smude ting, kanskje bare dotwork-greier og sånn, som bare fan, tribal er eksamen. Det ser jo ut som det enkleste, men det er jo super rette, smude linjer, kanskje med litt kurve og sånn, som kanskje du må skjøte den linjen 2-3 ganger i løpet av den linjen og sånn, og så må du fylle det solid etterpå, uten å fylle på utsida linja, og det solide skal være svart, også når det gror. Mm. Det er det enkleste, men også noe av det mest avanserte du kan gjøre. Så det sinnssyke er at det er masse kids nå som er dritflinke, som de klarer ikke å lage en tryable engang. Yeah. Og det er helt sant. Jeg vet ikke om det et tap for tattoo-verden. Nei, det ikke det. Det ikke det. Jeg tenker at det er... I støtteforeningen for oss med tribals, så trenger vi ikke flere medlemmer, kanskje? Nei, jeg har et par stykker som jeg har kuttet meg med i ettertid. Ja, du har det? Ja. Jeg ikke så fan av cover-ups. Du ikke det? Nei. Jeg synes at det som der, det får være der. Ja, men altså, jeg hadde... Altså, med mindre du et hakekors, liksom, fra en dum tid i livet. Ja, jeg fjernet hakekorset. Ja. Så, nei da. jeg har ikke hatt noe... Bare 100% avklaring, jeg har ikke hatt noe hakekors. Men jeg har hatt en sånn liten tribal... her kanskje. Og en liten tribal her. En litt breiere. Og det han gjør nå er å peke på sin... Ja, men altså for de som hører på, vi må ta litt hensyn til de som bare hører på. Dette må du lære mer av. Og til dere som bare hører på, husk at du kan også se det her på YouTube. Ja, for du vil jo ikke at man skal være på glassskjermen hele tiden, så da kan man bare lytte og stirre ut i lufta. Ja, ja. Men, og ja, tenke så, over livet og valget man har tatt. Ja. Gjør du ofte det, Nils? Nei, ikke så veldig ofte. Innimellom en sjelden gang. Tar tenker du, jeg bare sånn det blei. Blei det sånn fordi du valgte det, eller blei det sånn fordi det bare blei sånn? Det er en god del ting som har blitt sånn, bare fordi de har blitt sånn, ja. Ja, nettopp. Det er der vi er forskjellige, sånn. Ja. Vi har velger alt sammen, det. Ja, det er det. Der har jeg nok... tenkt over at det er en mulighet for sent, mange ganger. Ja. For ting har bare blitt sånn. Nei, det er ingenting som bare blir sånn. Du vet at hvis du til og med ikke tar et valg, så er det også et valg. Ja, det var veldig dypt og ordentlig sagt, Iso. Takk. Ja. Men du, jeg tenkte det var en sånn veldig sånn fin, for nå kom liksom, nå hadde den der radiopratergenet mitt som, ja. Som kom inn her nå, som vi fucka litt opp nå egentlig, men jeg tenkte det, for at du har det der faste spørsmålet, hva din favoritt-tattoo? Iso. Hva din favoritt-tattoo? Ja, jeg har ikke tenkt på det. Har du ikke tenkt på det? Nei, jeg vet, vi har jo to faste spørsmål, ja. Som jeg... innimellom så har jeg fortalt mine historier da, når det kommer til de tingene. Men hva min favoritt? Jo, jeg har noen svar faktisk. Jeg har... Sønnen min har tatuert meg et par ganger. Åja? To ganger. Den ene gangen tatuerte han meg på Amsterdam Tattoo Convention. Oi. Mm. Og det er sånn... jeg lurer på om... Amsterdam kanskje er sånn... den tredje største tattoo-messa i Europa. Og det er ganske mye kjente tatuører som enda ikke har liksom fått plass da, som ikke har fått lov til å jobbe på den messa. Mm-hmm. Så det at sønnen min har jobbet på en av de råeste messene som er, det er jo kjempegøy. Ja, ja. Fordi han var bare med, og så var vi og jobbet en helg, og så syntes han det ble litt kjedelig ut på første dagen. Så jeg sa, ei, bare lag noen tegninger og sånn. Og så flyttet han på litt ting, så vi hadde en svær dobbeltbås. Så vi lager et hjørne til deg her borte. Lag tegninger, så lager vi litt skilt til deg og sånn. Så kan du selge tegninger, og så er det god stemning. Og så lagde han sånn tegnet... Hvor gammel var den da? Vet du faen, 7-8 kanskje, noe sånt da. Ja. Og så lagde han noen tegninger, og la ut til salg 5 euro og greier. Og så gikk det liksom ikke så lang tid, så kom det jeg og kjøpte en tegning som var liksom kunstlærer, og hun bare, aldri slutt å tegne, og bare fortsette å leve drømmen. Og han bare, ok, han ga faen liksom, 5 euro og god stemning. Og så bare solgte han bare, det sluttet liksom aldri da, så han solgte jo sånn
700 kroner i tegninger, liksom. Og da avslutta vi den andre dagen, da, med at han tatoverte meg med publikum og god stemning, liksom. For han var jo bare guttungen, liksom. Mm. Så kanskje det min favoritt-tatovering. Mm. Okay. Den var ikke så dum, den. Nei, den var faktisk veldig fin. Og så har jeg en tatovering på ankeren, som er sånn... Vi er sånn 30 stykker som har den. Alle mulige sånn hooligans fra Larvik. Jeg tror det er så mange som har den, og det er så mye forskjellige folk som har den, at jeg hørte noen historier en stund om at hvis du hadde den tatueringen, så var det liksom registrert som sånn gjengtatuering hos Larvik politikammer. Det kan jeg ikke forstå hvorfor. Og så har jeg et par tatueringer som er sånn... som kompiser av meg har tatt når jeg har vært ute og reist og sånn. Så jeg har en... Jeg har et knokjern på denne beinet, som en kompis av meg tegnet California som et knokjern, med en sånn liten banner som står The Golden State over. Og så tegnet jeg tilbake Norge som et knokjern med The Golden State. Og så swappet vi de da. Ja. Så den er fin. Ja, det her men, er sånn... Men sa du hva tatueringen av sønnen din... var, sa du hva det var? Du bare fortalte storyen om tatueringen. Ja. Men fortalte du hva det var? Nei. Nei? Det er hemmelig. Det gjør jeg ikke. Vil du fortelle det, eller vil du ikke det? Det er ikke så farlig, egentlig, hva det er. Det er bare en liten skrifttatuering som fikk uflaks. Det betyr jeg vil ikke snakke om det. Nei. Hør da. Nei, det er greit. Jeg vil gjerne snakke om det, men jeg vil ikke snakke mer om det. Ja, ikke sant? Ja, for jeg skal være litt sånn hemmelighetsfull. Og... Nei, det er ikke så farlig. Det er ikke så farlig. Det var bare en... Ja. Ja. Nei, så der fikk du den borte fra hjørnet? Men du sa heller ikke hva denne gjengtatoveringen var heller. Du nei, det var den jeg snakket om. Den. Ja, den gjengtatoveringen er bare en liten skrift. Ja, ok, men jeg tenkte på den til sønnen din. Åja! Du sa ikke hva det var heller. Nei, ja, men det sønnen min har tatuert på meg to ganger. Det sønnen min tatuerte på meg var et... det var bare et fjes. Med sånn piggehår. Vi kan sikkert legge et bilde... Hvis jeg gjør sånn her nå, er det et bilde av det inni der da? Ja, det er ikke vanskelig det. Det er den der. Faen, jeg vet. Den gjengtatueringen er en ankelbracelet, liksom. Den går rundt ankelen, som det står nydelig sagt. Som egentlig bare var sånn. Vi var en liten gjeng som tok det en kveld og var litt god i gasen, og det var kanskje litt langt ned i den ene halvliteren vi skulle ta i lunsjen, så noen fikk en god idé, og så ble det sånn. Og så i løpet av et år så var det kanskje 30 stykker, hvor da halvparten var liksom domfelt, ganske godt domfelt. Og da ble det en morsom, bare sånn vennegjeng-tatuering som... Har de sånn, har politiet det? Sånn bilder og sånne register over tattoos? Ja. Har de det, altså? Ja. Ja. Fordi jeg fikk høre... Ikke hvis du blir tatt for fyllekjøring. Nei, men altså, hvis du er liksom gangster, så tar de bilder av tattoosene dine. Mm. Ja, yes. For jeg fikk en kompis som er politi, og han fortalte meg... Når jeg fikk tatt sånn her Elvis-lyn her, den der TCB-en. Ja. Og så kom han etterpå og sier, men det er jo sånn der bandidos-greie eller noe, sa han. Det er mange klubber som bruker det. Ja, det... Men det er jo bare, for hva det egentlig er. Ja. Taking care of business. Ja. Det er jo ikke noe... Ja. Jeg tror ikke det er noe farezone på det. Nei, ja, det har gått greit enn så lenge. Men det er jo faktisk en ting på ekte da. Jeg vet ikke hvor mye tattoverden du vil prate, men... Jeg synes tattoverden er kjempespennende. Ja, for det er jo en del av det å være tattover nå, er jo å vite hva som ikke er greit lenger. Ja. Fordi det er jo ganske mye... Det er ganske mye ting som du må liksom veilede folk og si sånn... Nei, du vet at den her tingen... Hvis du noen ganger skulle reise til Russland, liksom, så da har du trøbbel, eller liksom... Du kan ikke bare kjøre de åttkant av stjernene her. Det ser kult ut. Ja. Det er Crazy Town Butterfly musikkvideoen, liksom. Så lenge de er femkantet. Men hvis du kjører de åttekant av NATO-stjernene, og du drar til Russland, og du ikke har noe belegg for å ha de stjernene, ja, da, du kommer ikke hjem fra den ferien der, da. Så du må, og liksom, hvis du tar en pusekatt-tatuering,
Så i Norge så det bare at du hipster og bor på Løkka. I Russland så betyr det at du innbruddstyv. Ok. Så du må liksom vite publikummet ditt litt da. Så du kan ikke bare reise rundt i verden uproblematisk med alt. Ting har liksom forskjellige betydninger hvor enn du drar da. Jeg fikk jo et perspektiv på det på Cracklab-pandaen. For de som ikke kjenner til det, så kommer det for det første både bildet opp av det nå. det er så bra. Det er så bra. Men det er jo en hengt panda. Ja. Og da var det noen som sa til meg, som aldri har noe forhold til hva den tatoveringen er. Men de bare sånn, du kan ikke dra til Kina med det der. Kjempedårlig stemning. Ja. Han er liksom det beste i verden for dem. Ja. Det er jo kjempefrekt å ha en hengt panda på armen. Der har de nok kanskje et godt poeng. Problemet at rundt i en del av de stedene i Asia så har du et problem uansett. Ja, da det jo uansett, bare du har litt grann, så får du ikke lov til sånn onsen i Japan og alt sånt. Nei. Ingenting er greit. Og liksom, alle sånne public ting er jo ikke det greit. Så, hvis jeg hadde bare gått rundt på stranda, så hadde det ikke vært greit. Nei. Eller, i Sør-Korea så det ulovlig. Ja. Så, men du slipper vel inn, hvis du står og banker på døra i Sør-Korea, så får du lov å komme inn i landet, liksom? Ja, men hvis du hadde sagt Dubai, for eksempel, i stedet, vet ikke. Åh, det er såpass, ja. Det er litt vanskelig, fordi de ser på det som selvskading, ikke som dekorasjon. Åh, ja. Så, selvskading er ikke lov. Skade andre er helt greit i Dubai, men selvskading er ikke. Selvskading blir sett på som en psykisk lidelse. Åh, ja. Ja. Så de er ikke så gira på det. Nei, det... Du har kanskje ikke hørt så mye om de kjente tattoo-studiene fra Dubai. Du ser hva jeg mener. Det er nok en... Nei, nå er ikke jeg orientert da, om liksom, tattoos around the world. Nei. Har du ikke sett den Dubai Inc-serien? Nei. Vi kan le av det, men det er mange ting som skjer i Dubai som er litt vanskelig. Mange ting som er bra, men det er mange ting som gjør livet litt vanskelig og sånn. Sør-Korea er det ulovlig. Å ha tattoo-studie er ulovlig. Så jeg har en kompis som jobbet i Sør-Korea et halvt år. Alt er Yakuza-styrt, liksom. Ja. Alt er underground, og det gjør det jo... det blir som hvis du ser på, liksom... Når folk sier sånn, hvis du røyker hasj, så er veien veldig kort til heroin. Og jeg kan være med på at det kanskje stemmer, men jeg mener ikke at det stemmer på grunn av hva de forskjellige drugsa er. Jeg mener at det stemmer fordi at du sier alt det her er ulovlig, så alle de menneskene som gjør noe ulovlig lever nå i samme verden. Og det er litt sånn der i Sør-Korea. Det bare, alt er ulovlig, tatuering er ulovlig, det er ikke lov til å være på TV med tatuering. Alt det som du, hvis du har tatueringer, så har du fått det på en ulovlig måte. Og du kan ikke være popstjerne, du kan ikke være skuespiller, du kan ikke være en TV-radio-personlighet. Fordi det du fronter er noe som er ulovlig, på en måte. Ja. Fordi du er, da er du en del av et kriminelt nettverk. Ja. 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 Ikke sant? Men hva er, altså, litt sånn filosofisk plan, hva er... meningen med livet? Nei. Ja, det er jo et annet spørsmål, men det er ikke det jeg lurte jeg egentlig ikke på. Men hva er tatueringer? Hva det er? Ja. Hva er det? Altså, hva det er det for deg? For meg? Ja. Ja, det er noe annet. Men hva det er en måte å vise individualitet og connection til andre i det samfunnet på samme måte, eller på samme tid på en måte. Da. Så du viser hvem du er som et individ, og du viser også hvem du er som en del av en større stamme på en måte. Da. Og derfor så har vi jo, altså vi har alltid tatuert oss. Vi har tatuert oss i faen meg så lenge det har vært menneske. Altså, de gamle faraene hadde tatueringer. De har finnet han der Ytzi i kameraten 5500 år gammel. Med skrift på knokene, og jeg tror det stod Iso på hans knokene. Ja, det tror jeg også. Og, eller Ytzi sikkert, eller noe faen. Så mennesker har jo alltid brukt det som en sånn identitetsforsterker, da. Men hva det er, det er... Vi forandrer avataren vår. Første du gjør når du begynner å spille GTA eller Cyberpunk, er å gå inn og så hvilke klær kan jeg ha, hvilke capser kan jeg ha, hvilke tatueringer kan jeg ha. Det vet jeg ingenting om, jeg har aldri spilt.
Men du har spilt noen dataspill? Ja, ja, men ikke noen av de spillene som du... Det var en du spiller for noen greier, altså. Ja. Når du spiller Super Mario, ja, det vil helst være han der med halen som kan fly. Blup, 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 til P-vingen. Nei, jeg vet ikke noe om det. Hva faen, hva spiller du da? Nei, jeg spiller ikke. Jeg bare ser på guttungen som spiller Mario Kart, Bowser. Det en figur, vet jeg. Ja. Men hvis du interessert i fotball, da, så vil du gjerne ha tilhørighet til det laget. Liverpool, ha den trøya. Ja, ja. Føle tilhørighet til det. Men du vil ha han ene kisen. Fordi bakpå, for han fra... Hva faen er det? Svinesund, der hvor du fra. Bare, jeg digger Svinesund. Jeg vet jo ikke en dritt om fotball, men... Men du er ganske glad i Svinesund. Elsker Svinesund. Ja. Jeg har smågodt. Ja. Så, men du finner individualitet og liksom... fellesskap i den samme greia da. Tatovering er bare en videreføring av det. Du har bare lyst til å vise at du er så annerledes. Samtidig som du ikke noe annerledes. Det helt, nei, ikke sant? Kanskje var det en gang, men not anymore. Ja, nei, det lenge siden. Ja. Synes du det er, altså for deg så er det jo greit, for da er det jo flere som tar tattur. Oh, ja. Det er jo bra for business, liksom. At, men samtidig så er det ja, litt sånn... Jeg har gjort... Jeg har en av de... En podcast nummer liksom type 8 er med en som heter Doc Dog, som han som hadde første tattoo-studio i Las Vegas. Og alt han snakker om er hvor mye bedre det var før. Ja. Altså, han tjente mye mer spenn på 70-tallet enn det han tjener nå. Ja. Ja, ja. Så man tenker at det, nå er det bedre enn det var tidligere, men egentlig så er det kanskje litt omvendt. Det var, pengene var bedre da, det var ikke så mange studier. Nå er det faen meg der, i en bitteliten drittby et eller annet sted, så er det 3 studier liksom. Faen, de har ikke 3 supermarked engang. De har 3 tattoo-studier, og ingen av de er sånn helt rå. Men alle kan overleve fordi at det er et marked da, det er et marked overalt. Så det at det flere tatoverer seg, det er jo bare bra, men... Det at det er så mange tatovører, jeg vet ikke om det er bra i lengden, men jeg tror kanskje at det jevner seg litt ut. At markedet liksom bare siler ut litt selv underveis, liksom. Ja, jeg vil jo tro det. Det er jo en lang sånn grad av survival of the fittest der, da. Ja, ja. Noen som er gode. Men altså, som jeg sa, at du som er såpass gammel og har holdt på så lenge, da sitter du jo støtt. Ja, men det er ikke alltid best å være gammel, skjønner du? For hvis du ser i dyreriket, så er det jo stort sett... Du kan være sjefen en stund, men så kommer det en ny sjef, og resten av flokken, de får jo være. Mm. Men den gamle sjefen, ja, han må vi spise dessverre. Det er bare sånn det er. Så det er viktig å være sulten hele tiden. Du kan ikke bli støkk i en tidsalder. Som sagt, du kan ikke være støkk i 1997 eller liksom, hvis du er det, så tida går videre ganske fort. Mm. Så, vet du faen, for min del, så det jeg liker best er jo bare å reise, være rundt i studioer, jobbe med folk som jævla flinke, og så bare hele tiden bare stjæle kunnskap fra alle jeg møter, og bare se hva som skjer rundt i verden, liksom. Hvis det var svar på spørsmålet ditt. Jeg vet ikke engang hva spørsmålet var, jeg husker ikke lenger, for du svarte så utfyllende. Det liker jeg jo veldig godt, det er veldig fint. Men nå må jeg prøve å ha 2 tanker i huset samtidig. For det som var morsomt nå fikk, apropos den der glasskjermen som du snakker om, nå fikk jeg opp Facebook fortalte meg om noe som skjedde for 10 år siden. Ja, får høre. Og da, det var da jeg fikk min tramp stamp. Var det det? Nå fikk jeg, det var denne datoen for 10 år siden. Ja. Av han der snekkeren som er minst troverdig tatovøren jeg noen gang har vært hos. Og her har du et bilde av tramp-stampen til Nils. Så nå er trendy igjen. Ja, ja. Ja det... Faen, vi må huske. Nå sier jeg alt for mye sånne her ting, for det jeg gir bare jobb til Roy, ikke sant? Som å kleppe inn alle de her bildene og alt det dritet etterpå. Ja. Og da spør han meg, har du bildet av en ting? Og jeg vet ikke hva han snakker. Nei, det er kanskje like greit i det tilfellet her, men det er gøy det. Ja, ja. Det er gøy det. Men du, for at det er også, det lurer jeg på ordentlig på. Fordi jeg føler jeg aldri at noen har fortalt meg, selv om jeg har liksom prøvd å fiske, så virker det som det er en sånn greie som man bare ikke snakker om. Mm-hmm. Så nå vil jeg at du skal fortelle om det. Ja. Det der musikkgreia di. Ja. Og den der rosadram og det der greiene der sånn. Ja. Fortell meg om det, for det lurer jeg på sånn helt på ordentlig, skikkelig okay, på ordentlig. Så det er en veldig lang historie da. Så jeg kommer litt fra norsk rap-verden i utgangspunktet. Så
tidlig 2000-tallet så var jeg med i en rapgruppe som heter The Rovers, som hadde litt suksess, ikke nok, men vi hadde suksess i den grad at vi ble et eller annet urørt greier, vet ikke hva for noe, men når vi ble det, så ble vi kalt inn til artistpartner, og de ville signere oss ja, så, å være management til oss, og så ble vi booket til en del sånn ok store gigs, og så ga vi ut en mixtape. Og så hadde jeg, i den tiden så hadde jeg et plattselskap, så jeg ga ut liksom litt forskjellig Larviks-rappere liksom da. Men jeg var ikke noen god rapper. Jeg var veldig dårlig rapper. Men jeg var god til å organisere alt det andre. Så jeg holdt meg liksom, jeg holdt liksom koken på at andre var gode. Og så var jeg med. Ja. Så gjør jeg det en liten stund, og så var det gøy, og så ble det liksom til mer sånn, jeg gjorde, i stedet for at jeg gjorde så mye rap, så gjorde jeg liksom designet coveret, eller designet liksom logoer, eller alt sånt der, og så gikk ganske over til det visuelle i stedet da. Og så gikk det en periode som det var det jeg gjorde, og så var jeg i tatoverden, og så gjorde jeg litt, og sånn klesgreier og sånn har jeg gjort hele tiden, siden tidlig 2000-tallet det også. Og så var det en som fikk en jævla god idé. Så en kompis av meg som heter Haien, han har finnet opp en dram, ikke sant? Og den drammen, det er litt grann rosa og litt grann dram. To ingredienser. Det er jo ikke vanskelig. Og den er jo god, den. Og da må du ha, egentlig så opprinnelig så var det en eller annen sånn energidrikk. Jeg husker ikke hva det er for noen gang, men folk på internett husker hva det her er. Det er en rosa energidrikke, så blander du med litt vodka, så er det god stemning. Det er rosa dram, litt grann rosa, litt grann dram. Ja. Og så etter hvert som vi drev og surret mye med det her, og klønet med det her, ikke sant? Så var vi noen turer i Newcastle og jobbet. Så lærte vi de der borte om rosa dram, ikke sant? Da, litt rosa, litt grann dram, og god stemning. Så var vi og jobbet litt i statene, så lærte vi de der borte. Ok, litt grann rosa, litt grann dram. Og så til slutt så ble jeg sånn, faen, vi må bare lage en sang av det, som bare er litt grann rosa, litt grann dram. Og så bare gjorde vi det. Fordi jeg kan jo ikke tenke at det er gøy, uten å dra i studio og lage en sang. Som vi har lært. Og filme ja. En musikkvideo som er filmet på sånn 6 locations rundt i verden. Ja. Og så gi den ut på mitt eget selskap. Så her har dere et lite klipp fra den sangen. Vi kan det hvis jeg har copyright på alt. Ja, det er til faen det. Det er til faen det. Så, ja, så nei, det var det som skjedde. Det verste var at det i flere år før det ble rosa dram, så var det Pepsi dram. Ja. Så når jeg og Tom Erik var på Tenacious D-konsert i Los Angeles, så var det litt grann Pepsi, litt grann dram. Så det var bare helt random at det ble rosa. Det var bare det som var gøy akkurat da. Ok. Så jeg vet faen det. Jeg føler at det er bare en tulleting som bare ble en greie. Ja, ja, nei, det er fair, jeg har bare alltid lurt på hva liksom, greia har vært med det der. For den har jo en tendens til å dukke opp litt sånn ut på kvelden, ja. Den der låta. Pip, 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 pip. Så kommer den. Ja. Og så virker det som du, da, det virker som du cringer litt, liksom. Ja, det er flaut, vet du. Det er det. Ja, klart det er flaut. Du synes at ting kan være flaut. Det er ting som er flaut. Ja, nei, ja, men jeg synes bare at ting er flaut når jeg ikke gjør mitt beste. Og jeg føler at det er så jævlig datert, da. Fordi at det blir sånn der, jeg vet da faen når den låta er fra, men si kanskje det er 2010 da. Åja, ja. Og kan jeg bombe et år eller to liksom, men det er så lenge siden at jeg føler at det matcher liksom ikke nåtiden lenger. Så hvis du har holdt på med en ting da, i mange år, og så skal du liksom si sånn, ja nå skal vi dømme deg etter hva du gjorde i 2010. Det er vanskelig altså.
Men, nei, men er ikke det litt dust tenkt da? At det var sånn det var da? Da var det dette her gjorde da? Nei, for norsk rap, der er det veldig, du kan nesten høre hvem året det er fra ofte. Ok, så det, jeg har jo ikke peiling. For mange nok år siden er kjempedårlig altså. Ja. Det er mye dårlig. Ja, det er godt, men jeg har, aner jo ikke ja. Samtidig som det er jo bare sur, så jeg tror jeg blir flau i den grad hvor at jeg kan bli flau. Det er ikke sånn at, hvis noen setter på en låta, så er det ikke sånn at det plager meg på ekte. Det er bare sånn, vær så snill. Vær så snill og sett på noe annet. Ja, for du er så lei av det liksom. Ja, eller bare sett på noe bra liksom. Jeg synes jo ikke den er bra. Nei, men den er vel gøy. Ja, det er gøy, ja. Men hvis jeg forteller deg en joke 70 ganger. Hvor gøy er den? Nei, det er sant, men da er det sånn liksom. Da er det sånn gamle far som bare har den ene morsomme historien. Ja, men det er jo bare en joke, det er det som er. Jo, jo, men da gjør du ikke noe. Haien synes det er gøy at han har finnet opp en drink som har bare to ingredienser, og så bare fucking lager vi en sang ut av. Det er jo bare sur. Men er det sånn, men angrer du på ting? Er du... Nei. Nei? For at det, jeg føler ikke at det liksom... Ja, nei, men jeg føler ikke at det passer helt inn i sånn som du er da, hvis du skulle angre, hvis du angrer på noe. Hvis du går rundt og angrer på ting. Vet du faen hva jeg skulle angre på? Nei, jeg, eller jeg gjør jo. Jeg har gjort gjerne mye teite ting. Men jeg har jo liksom... Samtidig så har jeg gjort... Jeg har jo levd livet ganske smart, så jeg føler ikke at jeg har... Jeg føler ikke at jeg liksom tråkker folk som veldig på tærna. Jeg føler at det er ganske... forståelsesfull i forhold til liksom hva andres meninger er eller religioner eller liksom seksuell orientering eller hva, altså jeg liksom er ganske forståelsesfull for hva andre gjør, så en ting hadde vært hvis jeg hadde gått gjennom livet og vært fucking douchebag liksom og bare blæst av folk for hvem de er, men det bryr jeg meg liksom ikke noe om, og så har jeg ikke rota det til så jævlig mye. Jeg har aldri liksom havnet noen drugs eller noe sånn. Jeg har aldri prøvd noen drugs. Jeg har faen meg, det er nok jobb å bare være meg. Så det er liksom ikke noe tema engang. Så i og med at jeg liksom aldri har liksom surret det til ordentlig, så har jeg egentlig, nei, vet du, faen skulle jeg angre på? Alt som er sånn stumbles eller ting som jeg gjør som går sånn litt rabba, det er jo bare, ok, det funker ikke. Da vet jeg hva jeg skal gjøre. Alt er bare i en retning, da. Den retningen går så raskt, at det som blir noe kløen, det er jo, ikke sant? Det er bare, ok, det funker ikke, ha det. Neste. Så jeg rekker nesten ikke å tenke på hva som skulle være flaut. Hva faen er det? Ja, flaut er jo litt for mye rosa dram, så det blir... Ja, men det er jo, faen meg... Men det er det eneste. Litt for flaut. Men flaut er noe annet enn noe angre. Ja. Ja, ja. Ja, for du trenger ikke å... Jeg synes det kan være flaut å ha trampstamp, men jeg angrer jo ikke i den grad, for det er jo en jævla gøy historie, liksom. Ja, ja. Ja. Nei, vet du faen, jeg angrer på ingenting, altså. Nei. Ingenting. Nei. Men da har vi kommet til faste punkt nummer to. Så nå må du fortelle om en gang du holdt på å dø. Bro, jeg holdt på å dø, man. Er det isoboden? Jeg er isoboden. Fortell om en gang som du holdt på å dø. Vanligvis så pleier jeg å fortelle om at jeg fanget en slange i Everglades, som var en av de giftigste slangene i verden. Jeg pleier å fortelle om at jeg har krasjet en bil i Grand Canyon, en sportsbil til 1,5 million, eller hva faen. Jeg pleier å fortelle sånn... Jeg hadde druknet når jeg skulle surfe en gang på Tenerife, nesten. Så jeg forteller de greiene der, da. Så i dag må vi fortelle om noe helt annet. Jeg holdt på, hør på det her, det her er helt på ekte, helt, det her er en gang jeg trodde jeg skulle dø. Og det er ikke noe gøy. Men jeg spiste et eple på togstasjonen en gang, fikk en eplebit i halsen, og fikk ikke puste, og var sikker på noe kommer jeg til å dø av et eple i halsen. Og så står jeg der, og så tenker jeg sånn, helvete, jeg må spørre noen om de kan kjøre sånn hjertet og få pumpa livet i meg, liksom. Og så... ble jeg litt sånn der, faen, det er drit. Og det her er sånn folk dæver på ekte. Fordi, når jeg tok dykkelappen, så fortalte han, dykkeinstruktøren min, Charlotte, han raringen, han fortalte meg at når de plukker opp lik, så har de i 100% av tilfellene fortsatt blybelte på. Altså, det er dykkere som har hatt et problem. Ja. Men du kan bare kaste blybelte, eller kassetter som jeg er da. Bare kaste det, så flyter det opp. Men de gjør det ikke, for de skal finne ut av det, ikke sant? De tror at løsningen er
her kanskje, eller det den, eller hva som egentlig altså, dev. Ja, det sånn, ikke få panikk, behold roen og work the problem. Ja, men problemet at du kommer deg opp, og så kan du finne ut av livet etterpå. Ja. Men det flaut, for at der ligger kassettene på bunnen av havet, og så må du hente de, eller kjøpe nye, eller hva som helst. Da. Men det var sånn jeg holdt på med eple i halsen, at jeg tenkte, det jævlig flaut å gå bort til en vilt fremmed og si sånn, hei, jeg har eple i halsen. Ja. Kan du... Ja. Så jeg bare liksom var sånn halvfroze nesten. Jeg liksom bare prøvde, og så bare, faen, kan ikke gjøre det. Så ble jeg bare stående sånn og bare surre rundt på perrongen, som en raring, liksom. Og så til slutt så bare svelget jeg, så var den liksom borte. Eller fra pustingen, da. Så det tok jo fortsatt 10 minutter, for jeg kjente den sånn sakte jobba seg ned for hvert svelg om gangen, liksom. Men da trodde jeg holdt på å skulle dø. Det er kjedelig historie, da, i forhold til liksom andre. Ja, men... Jeg har jo holdt på å kjøre på motorsykkel mange ganger. Mange ganger. Hva faen, jeg hadde ordnet noe... Jeg hadde børsta, jeg hadde gristrynet på shovelheden, var svartlakka. Alu. Tok jeg av det. Skrella av lakken. Satte det på igjen. Så glemte jeg å putte inn magneten. Måtte jeg ta det av igjen, da. Når jeg tok det av igjen den andre gang, så glemte jeg Loctite den jeg satte på. Så 3 måneder etterpå så lå jeg på E18 i shorts og t-skjorte, og plutselig så løsna gristrynet, og det for de som ikke kjører sykkel, så det, ja, der hvor det skjer, da. Så det løsner jo, da, og der det jo 8-10 bolter som alle har skranglet fra hverandre, så da står jo oljespruten 360 grader rundt gristrynet, og jeg skjønner det, fordi jeg kjører i shorts, så jeg får sånn der McDonald's frityrolje oppover leggen, ja. Og da mistet jeg sånn halvannen liter kanskje med olje på 5 minutter på E18. Og da når hele sykkelen blir dekket i sånn der smultringglasur, så blir det jo litt slippery og sånn. Så da var det nok rett før det gikk gærent. Ja, det de med de boltene på motorsykkelen din, da, som, eller motorsykkelen dine, som har en tendens til å skrangle seg løs, altså det rart det der. Ja, der har jeg ganske mange historier, når jeg har holdt på å dø på sykkel. Holdt på å dø når jeg har surfa, holdt på å dø når jeg har kjørt bil et par ganger. Så den infamøse blindtarm-historien, ja, som vi kan se i episoden med Chris, for eksempel. Men det kom en gammel mann til meg bort på et spa, så kom en gammel mann til meg og sa, «You can't drown a man that's destined for hanging». Og det er et gammelt ordtak som betyr en fyr som, liksom, som har en skjebne, hvor at du skal dø på et mirakuløst vis. Han kan ikke bare dæve med å spise et eple på perrongen på Larvik togstasjon. Nei, det hadde vært en litt sånn trist sorti for legenden, ja, King Iso. Ja, så det må skje, liksom, det må sånn skje på en dramatisk måte. Og det er helt sykt, for jeg vet ikke hvem fyren var engang. Det bare kom en fyr bort med ambassade. Som i en film, liksom. Som det var i Kill Bill, eller hva enn. Men, ja. Altså, men tror du det? Altså, tror du på det, at du liksom, at det er måten du kommer til å gå ut på en eller annen sånn... Mm. Jeg kommer aldri i verden til å dø gammel i en seng. Nei, du gjør ikke det? Ja, aldri i verden. Ja. Hvis jeg dør i en seng, så er det for at jeg har kreft eller noe, eller liksom så, et eller annet veldig dramatisk som bare, ja, som er et kjør, liksom. Jeg kommer ikke til å bare dø av å være gammel. Ikke? Ja. Men da legger du på en måte opp til at du skal gå ut av verden på en eller annen sånn... Ja, men jeg er jo faen... Jeg føler at jeg allerede er på overtid, så jeg... Åja. Jeg vet faen det. Eller det hørtes så veldig dramatisk ut, da. Ja, det hørtes, synes jeg hørtes litt rart ut. Men, men jeg føler at jeg har kanskje... Jeg vet ikke, jeg har kanskje... Følt veldig... Siden jeg var veldig ung, da, at jeg skulle dø ung, så jeg har liksom ikke tenkt at jeg skal bli gammel. Men jeg har bare tenkt at alle tenker sånn. Alle tenker at de aldri skal bli gamle. Ja, og plutselig så er de det. Ja. Og jeg er jo mye eldre enn jeg hadde tenkt at jeg skulle være. Ja, ja, men er det da sånn at du måtte, Jim Morrison er en stor helt, eller skulle ønske du var liksom, eller hadde du tenkt at du skulle være i den klubben der, liksom? Der er jeg jo 13 år for gammel, da. Ja, ja. Men nei, det er ikke noe... Jeg har jo, altså, nå høres det som jeg har lyst til det. Jeg har ikke lyst til det i det hele tatt. Jeg vil bare ha tid nok til å bare få gjort alt det jeg skal gjøre. Og men vet du hva alle de tingene er? Nei, det skjer jo nye ting hele tiden. Ja, nettopp. Helvete, ja. Bare nå
bare de siste månedene, vet du hvor mange prosjekter jeg plutselig har blitt involvert i? Nei, det virker som det veldig mye. Ja, altså, jeg våkner opp på morgenen, så tenker jeg, faen, han fyren som holder på med det der, hvorfor gjør ikke han sånn her? Og så sender jeg en melding til han og sier, oi, hvorfor gjør ikke du sånn her? Hvis vi kunne gjort det sammen, jeg kan gjøre sånn og sånn, så kan du gjøre sånn og sånn, så gjør vi det prosjektet sammen. Så sier han, ja faen, det er en jævlig god idé, kan vi sette opp et møte? Og så sier jeg, helvete, jeg har ikke tid til det. Så det er basically sånn, og sånn går det da, for dagen etter det igjen, så sier jeg til noen andre, faen, du holder på med sånn, hvorfor gjør du ikke sånn i stedet? Så sier de, ja, det var en god idé, skal vi sette opp et møte. Mm-hmm. Så jeg har jo ikke noe sånn, jeg har jo ikke en stor plan om at det her er alle de tingene jeg vil gjøre. Det bare kommer, og så må jeg bare gjøre det. Eller, altså, for meg så er det vanlig. Ja. Ja. Ja, men det er jo lager jo jobb for deg selv da, på en måte. Ja, men det er ingen andre som lager jobb for meg. Nei. Jeg må lage jobben selv. Ja. Skal det være noe jobb, så må jeg faen må lage jobben selv. Så, og der er jeg flink også. Jeg ordner mye jobb. Men det er jo ikke jobb heller, det er jo bare... Jeg ser på det som ting som må gjøres. Eller... Men hva med å bare sitte litt stille og... Ligge på stranden og drikke øl, liksom? Ja, innimellom. Ja, du gjør det innimellom. Ja, det er ikke lenge om gangen, altså. Nei. Rastløs? Ja. Ja. Men altså, hvis jeg ligger på stranden og drikker øl, så er det en time. Og det er det. Mm. Så hvis... Og så å dra til Gran Canaria med meg, liksom... Ja, det er altså helvete. Altså, det er jo ikke noe... Jeg er jo ikke på noen strand, jeg. Hva er det du gjør for noe da? På Gran Canaria? Ja, på Gran Canaria. Hva faen, der er det surf. Ja, ok. Så kan det være så er det de vulkanene, så kan du gå på toppen der, eller... Der er jo masse tattoo-studier, det er jo masse som skjer der, men... Jägermeister har det, og det er jo ikke vanskelig det helt tatt, men... Men å ligge og slappe av, liksom, eller ta det rolig og sånn, faen, jeg har ikke tid til det. Nei, du har jo ikke det. Du lager jo jobb for deg selv. Men ja, da, men du kaller det jobb, jeg kaller ikke ja, jobb. Ja, eller hva skal man kalle det da? Altså, det fylle dagene med noe. Eller, jeg vet ikke hva man skal kalle det. Så det er jo jobb på en måte, selv om det er et liv også. Ja, men folk ofte så er definisjonen for meg da, definisjonen av jobb er jeg bytter min tid og kropp mot penger. Det er basically jobb. Ja. Jeg gjør ikke det. Jeg bryr meg ikke om... Hvis jeg gjør prosjekter, og et prosjekt ikke gjør noen penger, eller det andre prosjektet er gi penger, jeg gjør hva det jeg velger, det er det jeg har lyst til å gjøre. Jeg bryr meg ikke om penger. Penger er jo bare papir. Det er jo... Hva skal jeg med penger? Ja, men samtidig så trenger man jo det. Så kjøpe... Mat og dasspapir og betale huslån og... Det må jo på en måte gjøre... Det må jo gjøre... Noen prosjekter må jo betale for at andre prosjekter skal kunne leve, da. Og det er jo der hvor... Hvis du har drivet eget firma i 20 år, sånn som jeg har gjort, så skjønner du litt sånn, ok, jeg må gjøre de her tingene for at de her tingene skal kunne eksistere. Samtidig så... Det er jo ikke så vanskelig å si sånn, ok, da gjør jeg de tingene... Det betaler mye, det betaler litt, det her taper litt, og det her taper jævlig mye. Og så generelt så ender jeg opp med at jeg har jo ikke noe spennende, liksom. Men jeg gjør jo en jævlig mye greier. Ja. Så hvis jeg hadde vært smart, så hadde jeg gjort bare de tingene som betalte. Og så hadde jeg bare hatt masse spenn. Og så ikke gjort de tingene som for eksempel podcast, da, som er bare et pengesluk, liksom. Ja, og tid. Ta masse tid. Ja, mest for Roy, stakkars. Ja, jo, men altså, du må jo sitte her. Men det her gjør jeg jo fordi jeg har lyst. Eller fordi jeg synes det er interessant, og fordi jeg føler at når jeg... Nå skal jeg ikke liksom drite på noen, da, men når jeg ser norske liksom, podcast-verden, så tenker jeg at jeg har noe å tilføre der, da. Og det har blitt... Selv om det har blitt annerledes etter at siden jeg begynte, så har det kommet masse nye podcaster som gjør at jeg tenker sånn, åh, nå er jeg dårlig igjen, da. For det går litt sånn, i perioder så tenker man sånn, ingen andre er i nærheten av hva jeg gjør. Og så har man en sånn liten dump, hvor man tenker sånn, åh, faen, nå har det vært dårlig en stund, nå er det, alle andre er bedre enn meg, og sånn. Og så er det motivasjon for å gønne på igjen, da, og så ha en rekke med podcaster som er bare... Som gjør at alle andre, de
som har holdt på i mange år, bare, faen, hvordan får han alle de her? Hvorfor har han de gjestene her, liksom? Hvorfor gjør han det her? Og så er det kul igjen. Og så, ja. Så det er sånn livet går. Mm. Men, ja, det er så morsomt når du sier gønne på. Du har sagt gønne på flere ganger. Ja. Og så jeg slo det meg at, for at jeg jobber med, produserer jo podcast for han Bertrand ja. Larsen ja, ja. Og han har jo liksom gønnet på som sånt, hadde i hvert fall det som en sånn valgspråk sånn type greie sånn, det var hans sånn, gønnet på ja. Å gjøre det og så slo det meg at han har akkurat gått til Sydpolen ja. Alene ja, ja. Og så tenker jeg at en sånn, det er jo et prosjekt, ikke sant, som man må bestemme seg for at det skal jeg gjøre, og så tar det jævlig lang tid å forberede, og så skal du finansiere, og det er mye greier da. Ja. Å jobbe fram mot et sånt mål. Har du det? Har du et sånt, har du et sånt mål, kjentlig, liksom, og, som du forbereder deg til? Kunne, altså, når du har så jævlig mange jern i illen og baller i lufta og greier hele tiden, ja, har du noen som er en sånn svært mål som ja. Du løper mot? Det forandrer seg litt. Så ja, jeg har det som Lars Eveli kaller for manifestering. Så jeg har noen ting som jeg jobber mot at det her skal skje. Både liksom prosjekter og liksom at det blir en vingård i Toskana i løpet av et par år og sånn, ikke sant? Det er en selvfølgelighet. Det synes jeg er så morsomt med akkurat det der greiene sånn, for jeg synes, det har du nevnt et par ganger, ja. Og snakket om. Ja, ja. Og så synes jeg det er så, jeg liker jo den ideen så veldig godt, og så ja. Er det sånn, det er en sånn idé som folk har, og så blir det aldri noe av. Ja, sånne ting som det der er jo de enkleste tingene å manifestere, for det handler jo bare om å finne det rette stedet, og det som man liksom, det er som å kjøpe et hus bare. Det er jo ikke vanskelig. Hvordan kommer det til det huset? Fan, jeg har snart 40 år, aldri hatt en ordentlig jobb. Når jeg drar på banken og sier sånn, gi meg et lån, det er ikke sånn at Nils sier takk for sist, for å si det sånn. Det er dårlig stemning. De er jo ikke liksom, millionene sitter jo ikke løst. Så jeg må jo kunne ha en businessplan og ditten og datten for å få realisere ting. Så jeg kan jo kjenne meg litt igjen i Bertram sitt prosjekt, med at det må planlegges. Og så må det være en gjennomføringsgreie der da, for å få det til å ende opp med et mål. Men jeg tror ikke for min del at jeg kunne ikke gjort Sydpolen liksom. Nei, ja, men altså, det er jo... Det er for mye kjør for meg, liksom. Det er bare spilt og kaldt og fælt. Jeg skjønner jo ikke hvorfor... Og bæsje ut i snøen, det er ikke noe gøy. Nei, da er jeg mer på vingård i Toskana. Jeg synes det høres fint ut, ja, altså. Og du vet det, i Toskana, vi kan ha en guide, og så kan vi ha motorsykler, og så kan vi kjøre dagsturer helt opp i Alpene og ned igjen, og... Ja, jeg kommer, ja. Rødvin og kjør, og det her er jo en hel greie, da, som mest sannsynlig... Vi får se hvordan det året her blir, for det er jo helt kaos, men kanskje et neste år at det blir et eller annet. Jeg gleder meg. Skjæl, ass. Jeg var jo i 2019 og kikket på et kloster i Bergamo, og helt til slutten av 2019. Kom tilbake, så var det 2 måneder, så var det bare helt Wuhan i Bergamo. Så det ble ikke noe. Nei, vent litt da. Så vi får se. Realisere prosjekter. Det er jo det jeg gjør. Hva var spørsmålet igjen? Du må ikke spørre om det, for jeg husker ikke hva det var for noe, men jeg tror du svarte på det. Det var et eller annet måte om du... Ja, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg synes det var liksom... Jeg husker ikke helt hvordan du liksom pleier å runde av dette her, for jeg synes det var fint det som du sa, at gjennomrealisere prosjekter er det jeg gjør, så jeg synes det skulle være sånn fint... Ja, vi klipper bort alt etter det. Var sånn fin ut... Men det er det som er at ofte så tenker jeg i så mange retninger samtidig, og så sier jeg ting, og så bare tar jeg det for gitt at alle er med på den her tankerekka, og så da er vi ferdig med det. Og det kan ofte bli bare noen sånne stikkord, og så det er ikke alltid det er så lett å være med på. Nei, men jeg synes det virker veldig sammenhengende det der, altså, så det er sånn, i mitt hode så har jeg fått svar på spørsmålet, et av de i hvert fall, som jeg stilte på et annet tidspunkt her. Nylig sagt. Ja. Men måten
Iso pleier å slutte på jo at han liksom, for å si tusen takk for at du ville komme til Norges mest rotete podcast. Det det han pleier å si. Og bare en sånn later, og så ja. Er det ferdig. Ok, tusen takk for at du ville komme til Norges mest rotete podcast. Later. Var det troverdig? Funket det? Jeg synes det var veldig troverdig. Vi ferdige nå? Ja. Jeg, mitt hode, så var det, jeg synes det var så fin ut på den der, du hadde, det er sånn jeg liker da. Helt perfekt.